Høben! Hva er det du driver med? Jeg rister smoothieen min. Du kan ikke drive med det sånn nå, det er jo spray det, men... Åh, jeg sjekker jo spray det! På Tusenfryd! Du åpner jo klokken halv elve, og vi skal vite at klokken to, vi må ikke bare gå her! Preben! Det er Splay Day på Tusenfryd lørdag 5. september. Det er det jeg prøvde å si. Det er ikke nå. Åja... Snart! Og så til og med rabattkode også. Ikke lås døra da! Preben!